Nå er vi i Samsåhålet og i Skjelnesodden. Her som vi har tenkt å skyte sånt og lage fergekai. Det er jo helt vanvittig at jeg kan finne på sånt. Oppe i bakgrunnen her ligger en myr. Lang myr. Her ser vi over til Melderskin, og så ser vi over til Årsnes. Der de har skåte mye. Men det var ikke så fint som her. Her er berg og glatt skurde. Av is. Og av bølge. Utfor her ligger Oddaflua, og før når folk var fisket på Oddaflua, så var det veldig ofte at de reiste opp her i Samsåhålet og nytte naturen etterpå. Hvis de skal skyte sånn dette flotte berget her, så er det ikke riktig kloke. Det kan ikke være sånn det skal være når vi har fått lov om å ta vare på landskapet. Dette her er da den vikja i midle Hestavikja og Lotrevikja. Den heter Samsåhålet. Jeg får håpe at det er noen vetige folk som sier at dette her skal vi bevare. Det er masse av sånne sprekker. Så går det fra øst til vest. Det er en stein som har klovnet ned. Det er mye spennende geologi her.
Det er jo rene steinparken, dette her. Da skal feigen komme inn. Inn her sånn. Ødelegg alt dette. Det blir fin biloppstillingsplass der oppe. I stedet for Fyrreskogen. Skikt.